Hei, det Aksel her igjen. En bra måte å lære aksjer på, det kan være å prøve litt. Men klassisk nybegynnerfeil er at man vil tjene mye fort. Det er viktig å være både langsiktig og målrettet, selv om du er en erfaren investor eller om du er nybegynner. 10-15% i året er ambisiøst, men det er mulig og realistisk å få til.